Skogsarbeideren fra Eidskog ble invitert både til poesidager i hovedstaden og til jazzfestival i Molde. Og han gjorde suksess. Dette var fremmed mark for en tømmerhogger. Han grudde seg som en hund til slike opptredener, og ikke sjelden drakk han seg til mot. Eller han skålte raust av ren lettelse etter at det var overstått. Det sto kunstner med store bokstaver utapå disse menneskene. Og der satt jeg og kunne ikke annet. Satt stiv og kantet i min slitte blådress og så ut som det jeg var. Tømmerhogger i finpuss. Uansett åssen han snudde og vendte på det, ble Hans Børli en outsider. Han passet ikke inn noe sted. Hjemme på Eidskogen skilte han seg ut med blyant papir og filosofiske tanker. Og blant forfatterkolleger ble han sjenert, lite verdensvant som han var. Han forsto ikke åssen han skulle oppføre seg blant de fine folka i hovedstaden. Dermed kunne han finne på å bryte håndbak på teaterkafeen, ende opp i slagsmål og bli kastet ut. Denne dobbeltheten, å ikke høre til noe sted, fulgte Hans Børli hele livet. Heller ikke kona Magnhild var noen åndsfrende, men hun var en god følgesvenn. Hennes kontante og noe hardhendte omsorg fikk han på beina når han kom pjuskete hjem fra byturene sine. Ja, hun Magnhild har vært god å ha i alle år, hun. Hennes troskap mot meg har vært sterk og bestandig som sjølve grunnfjellet. Skjønt vår Herre skal vite at det har ikke vært noe særlig å samle på. Et rotehu og en rakkelhane har jeg vært. Kommer du med den kaffen? Jeg må ha den min også, for her haster. Dette her er liksom skrivekroken min, da. Det er litt trangt og nødtørftig det hele, men jeg har vent meg til å sitte her. Og jeg syns det er så fint, for jeg har skogen akkurat på utsida av vinduet her. Og sitte og se ut på de fine granstammer, det syns jeg bestandig har vært inspirerende. Og dette vesle blå bordet her, det har jeg skrevet alle mine bøker ved. Jeg kjøpte det til en odøling. Han hadde liksom heimesnekret det til kjøkkenbord, men så ble det visst litt for lite til det bruket, da, så jeg overtok det til skrivebord. Det ble altså degradert til skrivebord hos meg. Jeg har tenkt på det at når jeg har hatt min stund her på jorden, når jeg har gått ned Vestlia, inn i skyggene og er borte, så vil bordet fremdeles stå her. Det er liksom en rar tanke. Og det vil aldri ønske meg tilbake. Vel anerkjent og aktet lyriker fortsatte han å knoge til skogs. En blir ikke rik av å være lyriker i Norge, heller ikke om du er en av de mest berømte. Han så seg lei på at folk trodde tømmerhuggeryrket var en slags image. Mange har ikke villet ta skogsarbeidet mitt på alvor. De tror visst at jeg rusler til skogs når det passer meg, for å holde på mitt image. At jeg sitter på en stubbe og glåmer fromt på kongla og verper vers. Han likte ikke at motorsaga kom. I hvert fall ble det vanskeligere å forme dikt i huet når det bråkte så fælt hele tida. Ikke nok med at skogsarbeiderne måtte stå ut med alt bråket. Vi skal trekkes 10%, fordi vi må bruke det aller inn i helvete jævligste redskap i norsk arbeidsliv overhodet. I gamle dager, når jeg begynte i skogen og mange år utover, så var jo skogen stille. Skogen stod som et sinnbilde på stillhet og fred. Så kom denne maskintiden da.
Det der med å bruke øreklokker for ikke å bli døvhørt, det jo rene vanvidd. Fuglesangene suser bare, alt blir borte. Da hører bare det eget blod suser på innsiden av de jævla klokkene.